Leksjon 1. Navigering i livets utfordringer. Du virker litt distrahert i dag. Hva tenkte du på? Og bare noen problemer med jobb og familie. Det har vært mye å håndtere. Jeg forstår. Å balansere begge deler kan være ganske utfordrende. Det er det virkelig. Noen ganger føler jeg meg dratt i så mange retninger. Har du hatt muligheten til å diskutere disse problemstillingene med noen? Jeg har snakket med noen venner, men jeg føler meg fortsatt overveldet. Å dele følelser kan hjelpe, men det er ikke alltid nok. Nettopp. Jeg skulle ønske jeg hadde magisk løsning som gjorde alt enklere. Om bare livet kom med en manual, ikke sant? Det hadde vært ganske praktisk. Hva med deg? Har du møtt lignende utfordringer? Det har jeg. Arbeidet har vært krevende i det siste, og det gjør familietiden stressende. Det høres tøft ut. Hvordan takler du presset? Jeg prøver å prioritere oppgaver og sette grenser. Det hjelper litt. Det er en smart tilnærming. Jeg må huske å sette grenser også. Det er viktig for å opprettholde balansen. Har du funnet noen spesifikke strategier som fungerer bra for deg? Å ta korte pauser i løpet av dagen hjelper meg å klarne tankene mine. Det burde jeg prøve. En liten pause kan gjøre en stor forskjell. Det kan det virkelig. Ikke nøl med å be om hjelp når du trenger det. Du har rett. Noen ganger prøver vi gjøre alt alene. Husk at du ikke er alene om dette. Jeg er her for å støtte deg. Takk. Det er betryggende å vite at jeg har noen å stole på. Sammen kan vi håndtere disse utfordringene og finne løsninger. Leksjon 2. Viktigheten av respekt. Å delta i en begravelse regnes som et tegn på respekt, ikke sant? Ja, det er det virkelig. Det viser hvor mye vi verdsetter personens liv. Mange reiser ofte langt for å delta i en begravelse. Det er så sant. Det sier mye om forholdene deres. Jeg har alltid beundret den dedikasjonen. Den gjenspeiler dyp hengivenhet og lojalitet. Det gjør det. Begravelser bringer folk sammen, og lar dem dele sorgen sin. De gir også et rom for å feire personens liv, ikke sant? Absolutt. Å dele historier kan gi trøst til de som sørger. Har du noen gang vært i en begravelse som har gjort et varig inntrykk på deg? Ja, jeg var i bestemors begravelse. Det var hjertevarmt og minneverdig. Jeg kan tenke meg det. Begravelser minner oss ofte om hvor viktig familien er. Nettopp. De forener oss i vårt felles tap og kjærlighet til de avdøde. Det er interessant hvordan skikker og tradisjoner kan variere. Ja. Noen kulturer feirer livet med livlige seremonier, mens andre er mer dempet. Uansett stil, forblir essensen den samme og viser respekt. Ja, virkelig. Vi hedrer de som har gått bort,
for å være til stede og støttende. Det er en sterk påminnelse om hvilken innvirkning et liv kan ha på mange. Veldig sant. Det oppmuntrer oss til å verne om våre egne forhold mens vi kan. Her handler det om å hedre de vi har mistet og støtte hverandre. Leksjon 3. Bygge en tryggere fremtid. Det er viktig at vi skaper et tryggere sted for denne generasjons barnebarn. Jeg er helt enig. De fortjener en verden med færre farer. Jeg frykter imidlertid at store deler av verden føles utrygg for denne generasjonen. Det er sant. Det er mange utfordringer vi står overfor i dag. Fra klimaendringer til sosiale problemer virker problemene overveldende. Ja, og det er vårt ansvar å ta tak i dem for fremtidige generasjoner. Hva mener du er det første skrittet vi bør ta? Jeg tror utdanning er viktig. Kunnskap gir mulighet for endring. Absolutt. Det er avgjørende å lære ungdommen om sikkerhet og ansvar. Og vi må også fremme vennlighet og empati blant dem. Vennlighet kan skape en ringvirkning og oppmuntre andre til å handle på samme måte. Ja, det er sant. En støttende kultur kan føre til et tryggere samfunn. Har du lagt merke til noen positive endringer i lokalsamfunnet ditt i det siste? Ja, det har vært en økning i nabolagsvaktgrupper. Det er oppmuntrende. Folk tar proaktive grep for å beskytte hverandre. Samfunnsengasjement er nøkkelen. Det får alle til å føle seg mer knyttet til hverandre. Jeg tror at vi sammen kan bygge en lysere fremtid. Ja, og hver minste innsats teller. Hvilket råd ville du gitt til noen som ønsker å gjøre en forskjell? Jeg vil si at man bør starte lokalt. Små handlinger kan føre til betydelig endring. Det er et utmerket råd. Det handler om å ta det første skrittet. Sammen kan vi inspirere andre til å bli med oss i dette oppdraget. Her er vi for å skape en tryggere verden for kommende generasjoner. Leksjon 4. Avsløre oss selv. Det er interessant hvordan vennene våre noen ganger ikke engang vet hvem vi egentlig er. Det er sant. Halloween er en perfekt tid til å utforske forskjellige sider av oss selv. Absolutt. Vi bruker maske og kostymer, noe som avslører deler av personlighetene våre. Og det er fascinerende hvordan folk uttrykker seg kreativt. Ja, men det får meg også til å tenke på hvordan vi gjemmer oss bak våre hverdagsroller. Jeg forstår det. Vi føler ofte press for å innrette oss etter forventningene. Nettopp. Halloween lar oss bryte oss løs fra disse begrensningene. Og det beste med Halloween er selvfølgelig godteriet. Og, jeg kunne ikke vært mer enig. Spenningen ved å samle godteri er uovertruffen. Det bringer tilbake så gledelige minner fra barndommen. Jeg husker at jeg løp fra hus til hus, ivrig etter å fylle sekken min. Ja, og det var alltid et høydepunkt å bytte godteri med venner. Hva slags godteri var din favoritt å motta?
Jeg elsket sjokoladeplater. Spesielt de med karamell. De er deilige. Jeg har alltid vært glad i gummibjørner. Gummibamser er en klassiker. De gir en morsom, seig tekstur. Halloween kombinerer virkelig gleden ved godteri med spenningen ved forkledning. Nettopp. Det er en mulighet til å feire fantasi og kreativitet. Kanskje vi burde planlegge vår egen Halloween-samling neste år. Det høres ut som en fantastisk idé. Vi kunne ha en kostymekonkurranse. Det hadde jeg elsket. Det hadde vært en fin måte å bringe venner sammen på. Og vi kan sørge for at alle kjenner hverandre litt bedre til slutt. Her skal vi feire Halloween og avdekke vårt sanne jeg. Leksjon 5. Snekksprat. Har du noen gang tenkt på hvor mange snacks det finnes i disse dager? Det har jeg absolutt. Tostitos, Cheetos og Fritos er bare noen av de populære valgene. Ja. Hver av dem har sin egen unike smak og appell. Jeg liker tostitoer med salsa. De er et perfekt par. Det hørtes deilig ut. Jeg personlig elsker Cheetos for den ostaktige sprøheten. Cheetos er en klassiker. De er vanskelige å motstå. Visste du at Frito-Lay har en markedsandel på 28% internasjonalt? Det er imponerende. De dominerer absolutt snacksindustrien. Det er fascinerende hvordan de klarer å holde seg på toppen. Deres utvalg av produkter må spille en betydelig rolle i den suksessen. Nettopp. De imøtekommer ulike smaker og preferanser rundt om i verden. Deres utvalg av produkter må spille en betydelig rolle i den suksessen. Nettopp. De imøtekommer ulike smaker og preferanser rundt om i verden. Doritos er fantastiske. Jeg elsker de sterke smakene de tilbyr. Har du noen gang prøvd å blande forskjellige snacks sammen? Det har jeg. En snacksblanding av Tostitos og Cheetos er overraskende godt. Det hørtes ut som en morsom kombinasjon. Det burde jeg prøve en gang. Det burde du absolutt. Det er som en smakseksplosjon. Snacks kan bringe folk sammen. De gjør enhver sammenkomst hyggeligere. Absolutt. Hva ville vel en fest vært uten et utvalg av snacks? Her skal man nyte snacks og dele gode stunder. Leksjon 6. Utforske nye steder. Jeg har en idé. Hva med å utforske en sjarmerende kystby i nærheten? Det høres herlig ut. Jeg elsker kystbyer. De har en så unik sjarm. Absolutt. Den friske sjøluften er forfriskende, og utsikten er fantastisk. Jeg kan allerede forestille meg de pittoreske gatene omkranset av fargerike hus. Ja. Og det finnes ofte sjarmerende butikker og lokale markeder å utforske. Jeg liker å besøke lokale markeder. Der kan man finne unike skatter. Nettopp. I tillegg er fersk sjømat et must i kystbyene.
Jeg gleder meg til å prøve noen lokale retter. Noen anbefalinger? Jeg har hørt at muslingsuppa er enestående i den byen. Det høres deilig ut. Jeg kan ikke motstå en god bolle med muslingsuppe. Og vi burde absolutt ta en tur langs stranden etterpå. En strandtur er en perfekt måte å avslutte et måltid på. Tenk deg å se solnedgangen over havet mens vi går tur. Det hadde vært magisk. Jeg elsker fargene i en solnedgang. La oss ikke glemme muligheten til noen bilder. Og jeg vil absolutt forevige de øyeblikkene. Da er det avgjort. En dag med utforskning og avslapning venter oss. Jeg gleder meg. Det høres ut som et perfekt eventyr. Her er det å oppdage nye steder og skape fantastiske minner. Leksjon 7. Reisepreferanser. Jeg har tenkt på vår neste ferie. Begge høres fantastisk ut. Ja, det finnes så mange alternativer. Foretrekker du aktive eller avslappede turer? Jeg liker aktive turer. Fotturer og utforske nye steder gir meg entusiasme. Det er fantastisk. Aktive turer kan være veldig forfriskende. Nettopp. Det er noe givende med å nå toppen av et fjell. Jeg er enig, men jeg setter også pris på avslappede turer. Virkelig? Hva liker du med dem? Avslappede turer lar meg slappe av og lade opp. Det er fint å ta ting med ro. Det er et gildig poeng. Noen ganger trenger vi alle en pause fra stresset. Ja, en strandferie med en god bok høres perfekt ut. Og stranden. Jeg kan se appellen. Sand, sol og avslapning. Nettopp. Men jeg elsker også å utforske lokal kultur i et rolig tempo. Kulturopplevelser kan være berikende, uansett tempo. Ja, ja. Hva med å kombinere begge typer turer? Det høres ut som en fantastisk idé. Litt eventyr og litt avslapning. Ja. Vi kunne tilbringe noen dager på fotturer, og deretter slappe av på et feriested. Det ville være det beste fra begge verdener. Jeg er med. Perfekt. La oss begynne å planlegge drømmeturen vår snart. Her er det spennende eventyr og fredelige utflukter. Leksjon 8. Planlegging for eventyr. Jeg synes det er en god idé å utforske noen nye steder sammen. Jeg er helt enig. Bare husk å notere deg plasseringen for fremtidig referanse. Det er et smart forslag. Jeg skal ta notater for å huske hvert sted. Det kan være lett å glemme detaljer hvis vi ikke skriver dem ned. Nettopp. Jeg vil ikke gå glipp av å besøke steder vi liker igjen. I tillegg vil det hjelpe oss med å planlegge våre neste eventyr mer effektivt. Har du noen gang vært på det sjarmerende lille bakeriet i nærheten? Det har jeg ikke. Jeg har hørt fantastiske ting om bakverkene deres.
Vi burde absolutt inkludere det på utforskningslisten vår. Ja. Jeg kan allerede forestille meg de herlige aromaene som strømmer fra bakeriet. Og vi kan ta med oss noen godbiter på turene våre. Det høres perfekt ut. En matbit forbedrer alltid opplevelsen. Hvilke andre steder synes du vi bør notere oss? Det er et kunstgalleri jeg har hatt lyst til å besøke. Det høres spennende ut. Jeg elsker å oppdage lokale kunstnere. Jeg også. Det er en fin måte å sette pris på kreativiteten i lokalsamfunnet vårt. Jeg skal legge det til på listen. Hva med utendørsaktiviteter? Vi kunne sjekke ut den botaniske hagen. Den er vakker på denne tiden av året. Fantastisk idé. Naturen gir alltid energi. Jeg gleder meg til alle disse planene. Det blir et fantastisk eventyr. Her skal man utforske nye steder og skape varige minner. Leksjon 9. Øyeblikk på sosiale medier. Hei, har du sett bildene jeg la ut på sosiale medier i dag? Det gjorde jeg. De så fantastiske ut. Hvor ble de tatt? De var på den nye kunstutstillingen i sentrum. Det var ganske imponerende. Jeg har hørt mye bra om den utstillingen. Hva var favorittverket ditt? Det var et fantastisk veggmaleri som virkelig fanget oppmerksomheten min. Det høres vakkert ut. Jeg elsker veggmalerier, de gir et sted så mye karakter. Absolutt. Jeg tok noen nærbilder for å fremheve detaljene. Jeg la merke til det. Fotoferdighetene dine blir bedre for hver gang. Takk. Jeg prøver å forbedre ferdighetene mine. Synes du jeg burde legge ut mer? Definitivt. Bildene dine inspirerer andre til å utforske nye steder. Det setter jeg pris på. Det er gøy å dele erfaringer med venner. Hva annet fanget du opp? Jeg tok også et bilde av en særegen installasjon med sterke farger. Jeg så det. Det så ut som noe tatt ut av en drøm. Ikke sant? Det fikk meg til å føle meg som et barn igjen, full av undring. Det er de beste øyeblikkene. Kunst har en måte å bringe glede på. Jeg er enig. Jeg håper flere besøker utstillingen etter å ha sett bildene mine. Jeg er sikker på at de vil. Entusiasmen din er smittsom. Takk. Kanskje vi kan dra sammen neste gang. Det høres ut som en flott plan. Jeg vil gjerne oppleve den sammen med deg. Her er det mulig å fange flere minneverdige øyeblikk sammen. Leksjon 10. Planlegging av tilrettelegging. Jeg har gode nyheter. Jeg fant et koselig vandrerhjem i nærheten av sentrum. Det høres fantastisk ut. Er det innenfor budsjettet vårt? Ja, det er overraskende rimelig. Jeg var ganske fornøyd. Perfekt. Det å være nær sentrum vil gjøre det mye enklere å utforske. Nettopp. Vi kan gå til mange attraksjoner derfra.
Jeg elsker ideen om å fordype oss i den lokale kulturen. Og vandrerhjem gir ofte mulighet til å møte andre reisende. Det er sant. Det kan føre til noen interessante samtaler. Har du noen gang bodd på et hostell før? Det har jeg. Det var en morsom opplevelse, og jeg møtte noen flotte mennesker. Jeg gleder meg. Hvilke fasiliteter tilbyr dette vandrerhjemmet? Jeg tror det har gratis wifi og et felleskjøkken. Et felleskjøkken er flott. Vi kan spare penger ved å lage noen måltider. Ja. I tillegg kan vi prøve lokale ingredienser og lage mat sammen. Det høres herlig ut. Jeg liker å lage mat med venner. Det blir et eventyr. Har du sjekket anmeldelsene? Det gjorde jeg. Anmeldelsene er stort sett positive, noe som er betryggende. Det er godt å høre. Det gir oss ro i sjelen. Jeg tror denne turen ser ut til å bli ganske minneverdig. Jeg er enig. Her er det spennende reiser og nye opplevelser. Ja. La oss ferdigstille planene våre og få mest mulig ut av tiden vi har sammen. Leksjon 11. Planlegging av reisen. Jeg synes planen høres ganske fornuftig ut for turen vår. Jeg er enig. Jeg gleder meg til å utforske nye steder. Hvor lang tid tar reisen vanligvis for å komme til destinasjonen vår? Det tar vanligvis omtrent 2 timer med tog. Det er ikke så lenge. En togtur kan være ganske hyggelig. Absolutt. Det gir oss muligheten til å se landskapet underveis. Foretrekker du tog fremfor å kjøre? Det gjør jeg. Tog lar meg slappe av og nyte utsikten uten å bekymre meg for trafikken. Det er sant. I tillegg kan vi prate og kose oss med snacks underveis. Når vi snakker om snacks, bør vi forberede litt i reisen. Flott idé. Jeg tar med meg noen smørbrød og frukt. Jeg skal pakke noen kjeks. De er alltid en hit. Perfekt. Når bør vi planlegge å dra? Hvis vi tar morgentoget, kan vi ha hele dagen til å utforske. Jeg liker den planen. Tidlige eventyr er ofte de beste. Ja. I tillegg kan vi unngå folkemengdene senere på dagen. Jeg gleder meg. Denne turen kommer til å bli full av moro. Ja, det er sant. Her er vi til nye eventyr og til å skape fantastiske minner. Ja, la oss forberede oss på en uforglemmelig reise. Leksjon 12. Forståelse av digital kommunikasjon. Har du noen gang tenkt på hvordan kommunikasjon har utviklet seg i den digitale tidsalderen? Det har jeg absolutt. Det er fascinerende hvordan vi får kontakt nå, spesielt via nyhetsgrupper på internett og e-postutveksling. Ja. Det er 3 grunnleggende typer kommunikasjon som skiller seg ut. Hva er disse typene? Den første er synkron kommunikasjon, der deltakerne samhandler i sanntid. Det gir mening.
Eksempler inkluderer videosamtaler og live chat. Nettopp. Det er umiddelbart og gir mulighet for umiddelbar tilbakemelding. Hva med den andre typen? Det andre er asynkron kommunikasjon, som ikke krever samtidig deltakelse. Liker du e-poster og foruminnlegg? Det lar folk svare når det passer dem. Nettopp. Det gir folk tid til å tenke og formulere svarene sine. Det er en stor fordel, spesielt for komplekse temaer. Ja, det er det. Og hva tror du den tredje typen er? Jeg tror det er hybrid kommunikasjon, som kombinerer både synkrone og asynkrone elementer. Riktig. Dette inkluderer plattformer der meldinger kan sendes og mottas til forskjellige tider, men som fortsatt tillater samtidsinteraksjon. Det er interessant. Det tilbyr fleksibilitet, noe som er essensielt i dagens hektiske verden. Jeg er enig. Å forstå disse typene kan forbedre kommunikasjonsferdighetene våre. Definitivt. Det er viktig å velge riktig metode for budskapet vi ønsker å formidle. Her handler det om å mestre digital kommunikasjon og forbedre forbindelsene våre. Leksjon 13. Avskjeders betydning. Har du noen gang tenkt på å planlegge din egen begravelse før du dør? Det har jeg. Det virker som et interessant konsept, ikke sant? Det gjør det. Mange prøver å tilpasse tjenesten til personligheten deres. Nettopp. Det lar enkeltpersoner etterlate et varig inntrykk. Hvilke elementer synes du er viktige å inkludere? Jeg tror personlige detaljer, som favorittsanger og bilder, ville være viktige. Disse detaljene kan virkelig gjenspeile en persons liv og lidenskaper. Ja. Det er en måte å feire deres unike reise på. Har du vurdert hvilken musikk du ville spilt? Jeg tror jeg ville valgt noe oppløftende, kanskje en klassisk rockelåt. Det høres perfekt ut. En livlig atmosfære kan hjelpe venner og familie med å huske gleden. Nettopp. Det er viktig å fokusere på det positive. Det høres perfekt ut. En livlig atmosfære kan hjelpe venner og familie med å huske gleden. Nettopp. Det er viktig å fokusere på det positive. Ønsker du deg noen spesielle pynt? Og kanskje det å dele historier og minner kan være en del av gudstjenesten. Jeg elsker det. Det lar alle få kontakt og mimre. Begravelser trenger ikke være dystre begivenheter. De kan være feiringer av livet. Nettopp. Det handler om å hedre personen og arven etter dem. Her gjelder det å leve livet fullt ut og planlegge meningsfulle avskjed. Ja. La oss sette pris på hvert øyeblikk og inspirere andre til å gjøre det samme. Leksjon 14. Togreisers underverker. Jeg synes det er fascinerende hvordan disse togene frakter folk over hele landet veldig raskt og effektivt. Absolutt. Togreiser er en av de beste måtene å se et land på. Det er det.
Tog kan tilbakelegge store avstander på så kort tid. For ikke å nevne at de tilbyr en komfortabel måte å reise på. Nettopp. Jeg elsker å kunne gå rundt underveis. Og utsikten fra vinduene kan være fantastisk. Ja. Det er som å se en film utspille seg utendørs. Tog brukes også til å flytte folk over forskjellige terreng, ikke sant? Ja. De kan reise gjennom byer, fjell og til og med over elver. Det er imponerende. Det er utrolig hvor allsidig togreiser er. I tillegg er det ofte mer miljøvennlig enn å kjøre bil. Helt sant. Å ta toget reduserer karbonutslippene. Jeg skulle ønske flere vurderte togreiser som et alternativ. Jeg er enig. Det kan bli en fantastisk opplevelse. Hva er din favorittdel med å reise med tog? Jeg elsker spenningen ved å ankomme et nytt reisemål. Den følelsen av eventyr er vanskelig å slå. Her er det flere togreiser og utforsking sammen. Ja. La oss få mest mulig ut av reisene våre og nyte hvert øyeblikk. Leksjon 15. Reisebudsjettering. Jeg har sjekket romprisene for turen vår, og de er ganske rimelige. Det er gode nyheter. Det betyr at vi kan kose oss med flere aktiviteter. Nettopp. Med rimelige priser slipper du å bekymre deg for den utgiften. Det er en lettelse. Overnattingskostnadene kan hope seg opp raskt. Ja, det er alltid hyggelig å finne et godt tilbud. Har du funnet et sted med gode anmeldelser? Ja, jeg kom over et sjarmerende hotell som har utmerkede vurderinger. Fantastisk. Det er viktig å bo et sted som er komfortabelt. Og beliggenheten er perfekt for å utforske byen. Det høres ideelt ut. Nærhet til attraksjoner kan spare oss tid. Absolutt. Vi kan maksimere opplevelsen vår uten å kaste bort timer på reising. Hvilke andre fasiliteter tilbyr hotellet? De tilbyr gratis frokost og wifi, noe som er et pluss. De er essensielle. En god frokost gir næring til eventyrene våre. Ja. I tillegg betyr gratis wifi at vi kan holde kontakten. Har du vurdert hvor mange netter vi skal bli? Jeg tenkte på 4 netter. Det burde være nok til å se alt. Det høres perfekt ut. Vi kan planlegge reiseruten vår rundt det. Flott. Jeg fullfører bestillingen snart. Jeg gleder meg så mye til denne turen. Det kommer til å bli fantastisk. Her er vi til et velbudsjettert eventyr fylt med minner. Leksjon 16. Lærdommer fra fortiden. Det er fascinerende å tenke på hvordan visse problemstillinger ikke har blitt oppfattet tidligere i samfunnet. Jeg er helt enig. Hvis vi hadde erkjent disse problemene et tiår tidligere, på 50-tallet, ville det ha spart oss for så mange kamper. Absolutt. 50-tallet var en tid med betydelig sosial endring,
men mange utfordringer forble uløst. Ja, bevissthet er avgjørende for fremgang. Uten den gjentar vi de samme feilene. Nettopp. Tror du folk rett og slett ikke var klar over det, eller var det mer komplisert? Jeg tror det var en kombinasjon av begge deler. Kulturelle normer påvirket ofte oppfatninger. Det er et gildig poeng. Folk har en tendens til å akseptere status quo uten å stille spørsmål ved den. Og det kan føre til en sirkel av misforståelser og konflikter. Tenk deg hvor annerledes verden kunne vært hvis disse utfordringene hadde blitt anerkjent tidligere. Det er spennende å tenke på. Tidlig intervensjon kunne ha forandret liv. Ja. Å ta tak i problemer som ulikhet og diskriminering tidligere ville ha hatt en betydelig innvirkning. Det er en påminnelse om at de må lære av historien for å skape en bedre fremtid. Absolutt. Vi kan hedre disse kampene ved å strebe etter bevissthet og forståelse. Her handler det om å erkjenne lærdommene fra fortiden og jobbe for et mer rettferdig samfunn. Ja. Sammen kan vi bidra til å skape en verden som verdsetter klarhet og medfølelse. Leksjon 17. Utforsking på budsjett. Jeg forstår at det kan være dyrt å utforske nye steder. Ikke bekymre deg. Det finnes måter å utforske nye steder på budsjett. Seriøst? Jeg vil gjerne høre tipsene dine. Først bør du vurdere å bruke offentlig transport i stedet for taxi. Det er en god idé. Det er ofte mye billigere og mer praktisk. Nettopp. I tillegg får du se mer av den lokale kulturen på veien. Hva med overnatting? Hoteller kan være ganske dyre. Vurder å bo på vandrehjem eller gjestehus. De tilbyr rimelige priser. Det høres interessant ut. Jeg har hørt at vandrehjem kan være ganske morsomme. Det er de. Du kan møte andre reisende og dele erfaringer. Hva med mat? Å spise ute kan fort tappe budsjettet. Prøv lokale markeder og gatemat. Det er deilig og rimelig. Jeg elsker gatemat. Det er en flott måte å smake på autentisk mat. Ja. Og mange byer tilbyr gratis spaserturer. Virkelig? Det er fantastisk. Jeg liker å lære om steders historie. Bare husk å gi guiden tips hvis du likte turen. Det er rettferdig. Jeg setter pris på rådet ditt. Å reise på budsjett kan være et eventyr i seg selv. Her er det mulig å oppdage nye steder uten å tømme bankkontoen. Leksjon 18. Hjemmets komfort. Denne stuen er så innbydende. Jeg elsker salongbordet og sofaen her inne. Jeg er enig. Det skaper en perfekt atmosfære for avslapping. Jeg liker å sitte her og slappe av etter en lang dag. Absolutt. Det er noe trøstende med dette rommet. Har du et favorittsted i sofaen? Det gjør jeg.
Jeg foretrekker hjørnet der jeg kan krølle meg sammen med en god bok. Det høres herlig ut. Jeg liker å sitte midt i rommet, hvor jeg kan se alt. Det er fint å ha alternativer. Hvert sted byr på en annen atmosfære. Nettopp. Noen ganger liker jeg å nippe til kaffe mens jeg nyter utsikten utenfor. Kaffe gjør kosen enda bedre. Har du en favorittblanding? Jeg elsker en rik, mørk brenning. Det gir meg energien jeg trenger. Jeg foretrekker en lettere brenning. Det føles forfriskende om morgenen. Det er et godt valg. Har du prøvd forskjellige bryggemetoder? Det har jeg. Jeg liker å bruke en french press for en sterk smak. En french press er fantastisk. Den forsterker virkelig smaken. Kanskje vi burde ha en kaffesmaking her en dag? Det høres ut som en morsom idé. Vi kunne invitere noen venner. Ja. Det hadde vært en fin måte å nyte dette koselige stedet sammen på. Her er det mange avslappende stunder og hyggelige samtaler.